så det som Klemstad får fram så utrolig bra, er at vi står på en måte et skift, og i den kronikken som publisert i Dagens Næringsliv i går, så prøvde jeg å analysere hvor langt har det kommet nå. På 90-tallet så var det altså miljøvern som kom og gikk, og noen spørsmål var hvor lenge var det grønne skiftet, hvor lenge var den bølga her? Er det en hype? Er det noe som gir seg snart? Som går over? Eller ser vi en grunnleggende endring i den økonomiske strukturen? Så som en innledning til politikerdebatten, så tenkte jeg skulle snakke litt om dette her med forholdet mellom grønnpreik da, og reell grønn vekst. Og ikke minst, hva mener vi eventuelt når vi putter ordet smart foran? Er det bare en mediestrategi? Ligger det noe substans i det? Hva er smart? Er det motsatt til dum, liksom? Og hvordan kan du vite eventuelt at noe er smart relativt til noe annet? Og det ønsker jeg mitt lille bidrag er å prøve å rydde litt i begrepsjungelen rundt det her. Noen av grunnen til at jeg har unngått ordet det grønne skiftet stort sett, er at det har vært umulig å operasjonalisere. Det har vært umulig å vite når du har et reelt grønt skifte, og når du bare har prat om det. Så derfor har jeg holdt fast på ordet grønn vekst, fordi at disse tingene her kan rett og slett defineres. Og i forhold til ordet smart da, så bruker jeg ordet smart i betydningen av at du tar et systemperspektiv med sluttbrukeren i fokus, slik at du redesigner systemet til å passe det som folk trenger. Hva er det folk trenger? Jo, vi trenger temperaturregulering i husene våre, vi trenger mat, vi trenger klær, vi trenger litt underholdning, og vi trenger mobilitet. Og et av de eksempler som Helga van Thornmoot fra McKinsey viste, var jo at vi har valgt en løsning på mobilitet, som er at hvis jeg skal kjøre min sønn på barnehagen eller på skolen, og hvis jeg har en SUV, og det er noen kilometer borte i gata der, så skal jeg da ta 2,5 tonn omtrent med stål, og fyre opp en masse diesel, og så bruker jeg da av de literene jeg har heldt på tanken, hvis jeg heller 40 liter diesel på tanken, så bruker jeg kanskje 400 gram til å gjøre noe nytte. Mens 39,4 liter er sløsing. Så det er det jeg mener med at vi har ikke designet mobilitetssystemet på en måte som er rundt sluttbrukerbehovet, som er å få flyttet en person fra A til B. Vi har designet det rundt en bilindustri som vi så å si ble låst inn på av historiske årsaker for omtrent 100 år siden. Den gangen var det nytt, den gangen var det spennende. Så det som er smart, jeg har også støtt med litt av det som Gunther Pauli sa i dag tidlig, det er når du har multiple fordeler for sluttbrukeren for samme løsning. Og det tror jeg kanskje var litt av grunnen også til at i hvert fall når Seaweed snakker om det de holder på med, både liksom helseprodukter, mat og bioenergi, det er liksom en sånn multiple fordeler for samme prosessen. Og det, har vi det er en slags attraktivitet til det. Men hvorvidt det er lønnsomt, det er et annet spørsmål. Men altså smart går på å definere systemet med sluttbrukerbehovene i sentrum, og da kan du komme opp med helt andre løsninger enn hvis du begynner med en eller annen duppedings som du skal pushe på. Så hva er det sluttbruker skal ha? Og så er det ordet grønt. Det prøver jeg å være vitenskapelig på i forhold til å snakke om vitenskapsbaserte mål. IPCC har satt oss noen veldig klare mål. Hvis vi skal nå 2-gradersmålet med 66% sannsynlighet, så må utslippet være minst halvparten av det vi er nå i 2050. Så grønt for meg betyr at vi tar det som økovitsystemene, biologien, klimavitenskapen forteller oss, og så må vi oversette det ned til mikronivå, altså bedrift, by, samfunnsnivå, og så finne ut, ok, er vi over den grensa, eller er vi under den, eller er vi på vei tilbake ned mot den? Og det er det jeg skal snakke om i forhold til grønn vekst og Norge om litt av stund. Og så er det veksten da. At det har vært en sånn Jørgen Randers, min god venn og kollega, har jo fått livet sitt ødelagt, som han sa, av å skrive en bok som heter The Limits to Growth. For da har det vært over 40 år med en forgiftet debatt, enten for eller mot vekst. Men det man har glemt å snakke om, det er jo da vekst i hva? Hva er det økonomisk vekst skal forstås? Vekst i
ressursforbruk, ressursgjennomstrømning? Er det vekst i velferd? Er det vekst i livskvalitet? Eller er det vekst i avkastning på kapitalen? Og dette her med å presisere hva er det vi snakker om når det gjelder vekst, det syndes det mot både her og der, både på venstre og på høyre siden. Og jeg liker ordet verdiskaping, fordi at det sier noe om hvilken grad vi klarer å høste av de smarte, grønne løsningene på en sånn måte at det skaper verdier for ansatte, for samfunnet og for finanssektoren og for aksjeierne, selvsagt. Så derfor trenger vi verdiskapninger, derfor trenger vi også vekst i verdiskapninger for å kunne reinvestere i enda smartere, enda grønnere løsninger. Så hvis jeg tar et helt konkret eksempel, hva er en smart grønn vekst? Jo, tar jeg et eksempel med å, fra Oslo, som Siemens og Volvo har utredet det siste, dere har sikkert hørt om. Hvis du har en dieselbuss som bruker masse diesel til å varme opp lufta i byen og spre masse partikler og sånt, og så flytter noen folk frem og tilbake. Hvis du kan skifte fra en dieselmotor til en elmotor, så blir det mye mer energieffektivt, og i tillegg så tar du et høykostnadsinputprodukt, altså diesel, og erstatter det med en lavkostnad, nemlig kilowattimer. Og da går du fra kanskje på en rute kan du bruke 50 kroner diesel på å kjøre stykket, og den samme stykket kan du kjøre på 5 kroner hvis du kjøre på strøm. I tillegg må du ha et ladesystem som er integrert, og da får du et helt systemskift som har mange multiple fordeler. Det at det er ikke bare én ting, at det er ikke bare radikalt mindre CO2, det kunne være en fin energieffektivisering, å få en dieselmotor som slapper ut mindre CO2 for eksempel, men du får i tillegg mer lønnsomhet, mindre partikkelutslipp, mindre støy, bedre akselerasjon, bedre komfort. Alle tingene kommer på toppen. Så skal man si om det er smart eller ei, så kan ikke du se bare på en dimensjon. Du må tenke hele sluttbrukersituasjonen og se hva er det som kan oppgi, kan skape multiple fordeler samtidig. Og så har jeg også gleden av å undervise her på BI i grønn vekst, masterprogram, og da skriver folk masteroppgaver. Og en som skrev om Nordic Choice Hotels sitter her i salen i dag. Hei, Erlend. Og han gikk inn på hva Nordic Choice Hotels har gjort. Jo, det er ikke bare snakk om å, skal vi si, hive seg rundt og gjøre de store tingene, men en lang sum av små ting. Litt økt inntekt, redusert energibruk, redusert avfall, redusert materialbruk, økt produktivitet, redusert gjennomtrekk. Legger du det ihop, så kommer det til 143 millioner kroner, som er nemlig omtrent nesten en tredjedel av lønnsomheten. Kommer fra grønn veksttiltak som Nordic Choice har gjennomført de siste året. Et annet eksempel på grønn vekst. Litt mer om hva jeg mener med systemredesign. Hvis du skal holde en lyspære gående i ett år på 60 watt med en sånn vanlig glødepære, da trenger du 200 kilo med kull hvis du skal fyre opp et kullkraftverk for å holde liv i en 60 watt pære i ett år. 200 kilo kull gir 500 kilo med CO2. Altså for å ha en lyspære i taket gående et helt år, så bruker du slipper ut et halvt tonn med CO2. Så sier man da at ok, men det er smart, eller det kan være lurt og miljøvennlig å skifte ut den glødepæra med en neon-sparepære. Eller enda bedre, kanskje en LED-pære. Hvis du gjør det, så altså, ikke sant? Matematikken her er sånn. 35% effektivitet der, 8% tap i den her, og så er det den der lyspæra 2% effektiv i å omforme strøm til lys. Hvis du ganger ihop det, så får du en effektivitet på 0,8%. Det vil si at 99,2% av kullet er ren sløsing. Og det er det systemet man har. Og så er det fine dieselpumpene. Hvem var det som hadde det her i sted? Diesel, det var Kube. Akkurat det samme. 99,2% sløsing. Hvis du bytter ut av med den som er dobbelt så effektivt, så får du forbedre det fra 99,2 til 1,6% effektivitet, altså 98,4 da. Hvis du bytter ut med en LED, så er det bare 92% sløsing. Men 92% sløsing, er det bra? Ikke sant? Det er derfor vi trenger systemredesign. Vi kan ikke bare bytte ut en liten pære her og der. Og da kommer det smarte løsninger, som for eksempel da den her, som er en dagslyskanal. Du kan styre dagslyset akkurat der du vil ha det. Så viser det seg at folk trives bedre også i dagslys, framfor enten neon eller glødepærer.
Og hvis du da i tillegg, som var nevnt her med Anders fra Enoro tidligere i dag, at du skifter ut lyspæren med LED-lampe som har sensorer innebygd, så kan du da få vite hva temperaturen er, hvorvidt det er folk i rommet, whatever you want to know, bevegelse, og så putter du det inn i en skya, og så har du plutselig en, i stedet for bare en lyspære, så har du et smart bygg basert på en allerede eksisterende infrastruktur. Multiple fordeler. Plutselig kan du begynne å se utnytte bygget mitt riktig. Eller kan jeg ved å omorganisere måten jeg bruker bygget på, leie ut halvparten? For jeg bruker jo ikke likevel. Det står vel bare og er fyrt opp og holdt varmt og fått lys uten at jeg får noe igjen for det. Så dette her ser vi da at hvis du redesigner lyssystemet, så ender du opp med en helt annen type system. Du får akkurat det du vil ha. Du får lyset komme på når du går inn, men du bruker kanskje en faktor nesten 100 mindre på å skaffe det folk trenger, nemlig lys til hverdagen. Så hvis vi da skal ha grønt skifte eller grønn vekst, som jeg foretrekker å si, hva betyr det? Da må man kunne dokumentere at det er reelt, at det ikke bare er grønn preik. Og en grønn vekst, det er da definerer vi da som er her på BI, som en økning i verdiskapning som gir samlede lavere miljøbelastninger. Kan vise det på en enkel kurve, sånn som det her. Verdiskapningen målt i kroner går opp, men utslippet målt i tonn går ned. Og det er avstanden mellom de her som er avgjørende. Fordi at hvis du har konvensjonell brunvekst, som vi har på 1900-tallet, så er det sånn at du øker produktiviteten, og med det så får du opp kronene. Vi tjener mer penger med å bruke mindre arbeidstimer og mer avkastning på kapital, mer effektive maskiner. Men så produserer du kanskje mye mer, eller du produserer flere biler som kjører lenger, slik at samlet sett så vil veksten i økonomien føre til at miljøbelastningen går opp likevel. Hvis du ser så vinkelen her som er forskjellen, den er mye mindre enn vinkelen der. Og da kan man enkelt formulere det på formel, som jeg forsøkte å gjøre i Dagens Næringsliv, men de endrer den litt. Ressursproduktivitet, det er altså hvor mye mindre du behøver bruke av noe for å få samme resultat. Endringer i den per år må være større enn vekstraten vår. Da har du en reell grønn vekst. Og hvis du da, problemet er at veksten har vi hatt god kontroll på med regnskap og nasjonalregnskap, men ressursproduktiviteten har vi hatt veldig begrenset regnskap på. Vi har ikke hatt noe naturkapitalregnskap. Vi vet ikke helt hvordan materialstrømmene ser ut. Såkalt material flow accounting har vært skadelidende. Brunvekst har en motsatt tegn her. Ressursproduktiviteten er mindre enn vekstraten. Og det som er poenget er selvfølgelig at politikere, særlig norske politikere, som vi skulle vette på, de har siden 2000-tallet en gang snakket mye om grønn vekst, grønn omstilling, grønne arbeidsplasser, grønt ditt, grønt datt. Men så har de, ser ut som vi skal vise etterpå, levert brun vekst. Og det er det vi mener med grønn preik, eller grønn vasking, det er å ha reell brun vekst, og så kalle det grønt. Så det hjelper ikke så mye, men i forhold til timingen og de perspektiver som Klemstad drikker opp, er det helt lønnsomt reelt, eller er det mye mer lønnsomt å fortsette med den brune veksten, tross alt? Og til det så liker jeg et sånt innovasjonshistorisk perspektiv, som er bygget på Joseph Schumpeter og Carlotta Perez og andre innenfor den innovasjonsforskningstradisjonen, som ser på at ja, jeg tror det er et reelt grønt skift. Men da må vi se litt historisk. Og da er nok den investorhorisonten på 4 til 8 år, som ofte dominerer, den er litt for kort. Og i 1750 så kom det en bølge med mekanisering, som dere alle vet, som sparket i gang den engelske industrielle revolusjonen, med spinning jenny og så videre. Noen ble ufattelig rike, fordi at de fikk de maskinene som kunne produsere, en arbeider kunne produsere 200 mye så mye på en dag. Det fikk altså en faktor 200 økning på arbeidsproduktiviteten. Så kom da Rockefellerne og stål og jernbane, og de som var rett posisjonert, må også huske på at i begynnelsen av disse bølgene her, så er det masse folk som går konk. Det er masse feilinvesteringene. Men det vi husker, det er de som sitter igjen som vinner i etterkant. Rockefeller for eksempel. De skviser ut hundrevis av små jernbaneselskaper, hundrevis av små stålprodusenter. Så kom en ny bølge rundt 1900-tallet, og da var det masseproduksjon med Henry Ford.
Og det var stor prosessindustri med kjemi, og da kom Hydro og Norge med. Og de som da var aksjonærer i de selskapene, som da kom seirene ut av den kaotiske overgangsfasen her, de ble steinrike. Og husk på at vi husker i dag Ford, men vi husker ikke de 100 andre selskapene som forsøkte å lage biler, alt fra elbiler til andre biler, som ikke kom ut av det. Så det er en form for skalaeffekt her, som gjør at man spiser opp de mange forsøkene, og noen, de største, da blir veldig store. Men hver sånn bølge endrer ikke bare på den kjemi- eller bilindustrien. Poenget er at på samme måte som stål og jernbane endrer strukturen i samfunnet, alle industrier blir påvirket av at du kunne transportere varer mye billigere og veldig langt. Alle industrier blir påvirket. Landbruk for eksempel blir veldig påvirket av Haber-Bosch-prosessen og kunstgjødsel. Hele samfunnet ble totalt, alle byene våre ble totalt opp nedsnudd som en konsekvens av masseproduksjon. Hvem var det som så, når de så at samlebånd produserer biler, kunne forstå at vi ville ha sånne forstadsbyer som ville spise opp millionvis av kvadratkilometer med forsteder? Så poenget er at på hver sånn bølge så blir det masse bivirkninger, endrer strukturen i næringslivet. Og det er først her etterpå du kan se den konsekvensen av de innovasjonene som kommer her. Men da, allerede da, så kommer det en ny bølge. Og da for eksempel da TV, elektronikk og luftfart. Dette var jo da SAS og IBM og IBM sin høytid. For det meste så var IBM verdt 3 ganger så mye som nest mest verdifulle selskap i verden, 1985. Før de da gikk over ende med et brak, fordi at det kom en ny innovasjonsbølge. Og hver gang det kommer en sånn bølge, så endrer altså da innovasjonshøyden seg. Det blir mer komplekst, det blir strukturendringer i næringslivet, og hvem som er vinner og hvem som taper, de skifter. Så med internett og IKT og biotech, så blir det en voldsom endring av hele kulturen vår, og mange skal vi si investorer, mange analytikere rister på hodet over dotcom-bølgen, og med god grunn, fordi at mange av disse dotcom-selskapene, hvis du husker dem, de var knapt en forretningsplan, og så lagde de en webside, og så skulle de hente inn $100 million. Og så ble det jo et fantastisk krekk rundt det. Men er det ineffektfullt? Er det manglende konsekvenser av dotcom-bølgen likevel? Nei. Ser vi på listen av verdens 5 største selskaper i dag, så kommer 4 av 5 selskaper fra den innovasjonsbølgen der. Det er derfor det er umulig å plukke vinnerselskap på forhånd, men retningen kan man se ganske tydelig. Hvis du virkelig forstår de underliggende drivkreftene av hva internett, massekommunikasjon er for noen ting, så kan du se at den veien vi går. Men om du skulle satse alle pengene dine på Alta Vista, er det noen som husker Alta Vista her? Eller et annet selskap som begynte på G? Det er lett for oss å si i dag, men i 2000 var det helt umulig å vite. Det er noe av problemet med innovasjon, og selvfølgelig det grønne skiftet som er oppe nå, det er den bølgen her. Det er en grunnleggende endring i næringslivet fra fokus på kommunikasjon til fokus på ressursproduktivitet. I 200 år så har økonomien vært innstilt på å forbedre arbeidsproduktivitet og kapitalproduktivitet. At vi skal oppnå mer med færre timer og oppnå mer med billigere maskiner. Nå har vi fått en situasjon hvor den grunnleggende logikken endrer seg, fordi at verden er ikke uendelig stor lenger. Når Adam Smith og de andre så på mekaniseringen, og de studerte stål i jernbanen, så var verden kjempestor, og menneskene var veldig små. Det var få mennesker, det var under 1 milliard mennesker, og det var ingenting som hette forurensning. Nå så har vi 14 milliarder hender på jorda, og alle har lyst på noe å gjøre, og planeten har plutselig blitt veldig liten. Det er ikke så mye urørte økosystemer igjen. Det betyr at knapphetsfaktoren har endret seg grunnleggende fra å være arbeid- og kapitalproduktivitet som trengtes, til å være ressursproduktivitet. I det her så kommer det selvfølgelig fornybare, og det jeg kaller med grønn systemdesign, den smarte biten av det. Mellom hver sånn bølge, hvis noen er interessert i sånn innovasjonsforskning, så anbefaler dere å lese Carlota Perez. Så skjer det mye kaos, fordi at når den forrige store bølgen går ut, så kommer det en enorm spekulasjonsbølge, det blir et krasj, det blir masse konkurser, men så fortsetter den videre etter at du har fått renset ut kaoset her. Jeg tror Think falt ned i den der hullet der. Boom. For eksempel. Men det er rett å si etterkant. Alright, da skal jeg gå videre, men
Det med grønn vekst da. Oi, sånn. Jeg skulle ønske at vi hadde god tid, og at vi kunne bruke 40-50 år på å gå over til grønn vekst. Det kan ikke vi. Vi må gjøre det i løpet av et par ti år, hvis vi skal forholde oss til vitenskapsbaserte mål. IPCC, jeg skal ikke gå inn i grafen her, men det her oppe så har vi 4 grader varmere verden. RCP 8.5, som de kaller det, med genial kommunikasjonskraft. Og den gode verden, som heter RCP 2.6, som er en verden vi kan kjenne igjen. Og forskjellen på de er at den er 2% utslippsøkning per år, og den der er 2% reduksjon per år. Så er vitenskapsbasert mål å si at vi har minimum 2% reduksjon per år i alle deler av økonomien, i alle land i snitt. Rike land bør gå foran og gjøre mer. Men hvis du skal samtidig ha vekst, så er det en vekst at vi går opp BNP, la oss si med gjennomsnitt, historisk sett 3% i snitt. Det er omtrent den avkastningen som du visste på indeksen. Nei, sterkere tror jeg på den der, enn den der. Men det er global økonomi da, 3% per år i BNP-vekst, og så 2% ned. Der får du det magiske tallet 5. 1, 2, 3, 4, 5. Det er forskjellen på brun vekst og grønn vekst. Hvorfor det? Jo, hvis da alle i økonomien vokser med snitt med 3%, samtidig som alle tar ned 2%, så får du en 5% forbedring i karbonproduktiviteten. Og karbonproduktivitet, eller omvendt karbonintensitet, de er jo bare speilbilder av hverandre, det er at du tar drivhusgassutslippet og ser på det i forhold til verdiskapningen. Det gir et veldig tydelig skille på hva som er grønt nok, hva som skiller grønn preik fra reell grønn vekst. Og den 5% per år, det forteller om du er en del av løsningen, eller om det er en del av problemet. Og så skal jeg vise dere nå på slutten, Tomra, som vi hørte tidligere i dag, i tillegg til å selge produkter som øker energieffektiviteten hos kundene sine, så er det også internt, slik at de reduserer utslippene sine per million kroner i verdiskapning, med mer enn 5% per år. Så hvis alle selskaper gjør som Tomra, så har vi vært evig mål på de neste 10 årene. København by har gjort det samme. Skape verdiskap, øke verdiskapningen, samtidig som de tar ned utslippene, med en forhold på 5% per år. Så jeg tror at det er et grunn vekstdreining på gang i økonomien globalt. Noen eksempler kan ikke se her, jeg skal ikke snakke mye om den, jeg ser tiden vi er ferdig med å renne ut. Men siden 2013, så hvert år så legger vi til mer lavkarbonelektrisitet enn fossilkapasitet i strøm. Grønne selskaper i andre målinger, hvis vi ser på CDP, så har de utkonkurrert sine konkurrenter med 9,1% over de siste 4 år. Det er selvfølgelig da litt avhengig av hvilke studier du ønsker å se på. Ønsker man se på Klemstad sine studier, ønsker man se på CDP sine studier. Et forsøk på å bringe dette sammen ble gjort av Oxford i år, og de kom ut med en studie som viser at 80% av studier som ser på lønnsomheten som følge av grønt og CSR, de er mer lønnsomme. 80% av studiene viser at det er lønnsomt å gjøre det. 80 megabyer har signert på Compact of Majors, og globale markeder for lavkarbonvarer er mer enn 5,5 milliarder dollar og vokser med mer enn 3% per år. Så, hva skjer da? Det var tiden vi utgjør, flott. Da skal jeg gi ordet til politikerne. Men, før vi gjør det, jeg tok og gikk gjennom OECD sine indikatorer for grønn vekst, og sammenlignet da de nordiske land med Norge for å se hvordan det gikk. Først tok vi av definisjonen på reell grønn, eller genuin grønn vekst, som er en 5% forbedring. Hvis vi sier det å begynne på årtusenskiftet, da er dette en kurve som vokser med 5% per år. Hvordan er det med Sverige? Hadde en dipp rundt finanskrisen, men så kom de så raskt opp igjen. De ligger overkant av grønn vekstkrav. Så hvis alle land gjorde som Sverige, så har vi løst klimakrisen. Hvordan er det med Danmark? Nei, Finland, det var det, sorry. De hadde litt Nokia-problemer, så det hakket litt. Og så er det Danmark, som har hatt også en bølgende kurve, men de ligger liksom og flørter med denne kanten her hele veien. Og så er det da stolt til Norge. Og her går vi faktisk nedover igjen. Vi gikk nedover med 0,6% i 2015. Så OECD-land i gjennomsnitt ligger der. Dette her er OECD-tall, dette her er foreløpige tall fra SSB. Så med det så skal jeg gi ordet til politikerne med noen gode konklusjoner. Først, vi har nok innovative løsninger og teknologier som kan sette oss på smart grønn vekstbordet hvis vi vil. The bad news er at det skjer ikke raskt nok av seg selv, i hvert fall ikke i Norge. Det trengs målbare skille på brun og grønn vekst, eller så blir det bare grønn preik. Og så krever det tydelig strategi og retning, både for næring
politikk og sivil sektor, dersom vi ønsker å bevege oss i den retningen. Takk for meg, og da ønsker jeg å gi det ordet over til